Ja, den er syk jævlig. Åh, heldig, jeg kunne ikke flytte. God morgen, Kristia. Jeg har en svært ubehagelig nyhet å komme med. Og det at fasen til matteeksamen har blitt stjålet, eller har forsvunnet. Så hvis det hvem som har den, eller har fått den selv, så må dere komme til meg og lære med en gang. Det er mye stress med eksamen nå. Det er liksom ikke begynt å øve en gang. Hva kom dere opp i? Jeg kom opp i matte. Jeg kom også opp i matte. Det er sykt urettferdig, fordi noen har stjålet fasiten. Så nå kan noen bare bruke den. Jeg må gå. Du har fått fordi? Ja, jeg har øvd med. Fint. Kan du besøke oss i det? Ja, vi går og setter oss. Matteeksamen. Nei. Vet jeg skjolten? Hva skal jeg gjøre? Utrolig bra resultater på eksamen. Mener du det? Ja. Takk. Så jeg har et par gode forslag for deg. Så kanskje du kan ta matteeksamen som er 2 år eldre for å vise dine utrolig gode kunnskaper. Og så tenkte jeg at du kunne være ekstra lærer på 8. trinn for de som sliter. Jo da. Ja. Da snakkes vi senere, Sofie. Ja. Går det bra? Helt ærlig. Nei. Det er jo dumt. Men det går bra. Jeg må gå.